Nu vil jeg læse et åbent brev, som jeg har sendt til landsmand Asbjørn Skåland i Flekkefjord politistation. Jeg hadde tenkt å komme ned og snakke med deg, men siden du har kastet meg ut og sagt at jeg er uønsket på Flekkefjord politistasjon, blir jeg nødt til å skrive et åpent brev til deg. Først vil jeg spørre hva galt jeg har gjort mot deg, siden du både lyver og lager falske beviser til meg. Jeg som en enfolk trodde du var en hederlig politi, men der tok jeg skammelig feil. Du er rett og slett veldig uærlig. Da jeg var på ferie, fikk jeg en melding den 21. juni klokka 15.48 fra min eldste datter, hvor hun sa at politiet hadde ringt henne og spurt hvor vi var for å levere noen viktige papirer. Og så hadde jeg det oppe noen ganger uten å finne meg hjemme. Min mann fikk en sms fra telefonnummer 452-36669 onsdag den 22. juni klokka 09.03. Mens jeg enda sov, var tross alt på ferie. Hei, vi har noen papirer fra Agder lagmannsrett til forkynnelse for Alice. Med vennlig hilsen Asbjørn Skåland, politiet. Mannen min sendte en sms til 1881 for å sjekke nummeret. Da fikk han beskjed om at det tilhørte Agder politidistrikt, lensmann Jan Magne Olsen. Telefonen min ringte et par ganger den 20. juni med et ukjent nummer, som senere viste seg kom fra politiet. Det er heldigvis ikke straffbart i Norge å ikke ta en telefon. For du har jo sagt til min mann at han hadde ringt 3 ganger, og du tok heller ikke telefonen. Hverken jeg eller mannen min tar telefoner når vi ikke kjenner nummeret, eller det er fra politiet. Og som du sikkert husker, ringte du opp til min mann og skjelte han loddrent ut i 2015. Og da ga vi beskjed om at vi aldri tar telefoner fra politiet. Og det er din skyld, Asbjørn. Vi kom hjem 25. juni klokka 03.00. Senere ut på dagen, da vi hadde forryddet ut av bilen, kjørte vi ned til nabokona for å hente posten. Nabokona mater våre katter hver dag, vanner blomster etter behov og henter posten. Matskålene for katten er plassert på venstre side av hovedinngangsdøra. Hun spurte hva som lå i den konvolutten som hang på glassfeltet på inngangsdøra. Mannen min og jeg sto sammen spørsmåltegn og lurte på hva dette var for noe. Hun forklarte at det en gang på torsdag den 23. juni var blitt hengt opp en konvolutt på vår dør. Og der hang den fortsatt på fredag 24. etter at hun kom hjem fra jobb. Da vi kom hjem med posten ble denne grovsortert. Det vil si at brevet ble lagt til side og er klar med Agder en annen bunke. Siden vi leser Agder på nett, går papirutgaven som regel i søpla. På mandag den 27. juni gikk jeg ned til deg og spurte hva denne forkynnelsen var. Følgende ble sagt på politistasjonen. Skåland. Hos deg var det hjemme flere ganger, og så hengte deg et oppslag på døra. Alice. Jeg har ikke fått noe oppslag. Skåland. I en konvolutt? Nei, nei, da hadde jeg ikke klart for å kjenne det. Ja, det var jo denne Agder lagmannsrett. Asbjørn, vet du hva et oppslag er? Er det i politiverden en blank konvolutt opphengt på en dør? Du gikk ned på kontoret første etasje og hentet brevet fra første lagmann, Dag Bugge Nordin, hvor det stod at hverken jeg eller noen i min familie kunne være prosessfullmektig i den saken jeg har mot Norsk Butikkdrift AS, tidligere ICA Norge. Jeg måtte få meg en advokat innen 24. juni klokka 16.00. Du var hyggelig og grei med meg, og du skrev under på papiret at dette var blitt forkynt for meg denne dagen, altså 27. juni. Og dette ringte du sågar til Bugge og fortalte. Men så skrev du senere til Bugge, du din falske uærlige person, at du hadde gitt beskjed til min datter og at politiet hadde klistret opp en konvolutt på inngangsdøra hjemme hos hennes foreldre. Det hadde du slett ikke sagt til henne, at dette var beklistret på en konvolutt på døra.
Jämför tredje och fjärde avsnitt längre uppe. Min man ringde till Frode Dietersen på kvällen 4 juli 2016 och spurte när han hade hängt upp uppslaget. Han sa han inte huskade det, men vi kunde komma ner dagen efter. Då skulle han se i loggen, för där blev allt skrivet upp. Detta gjorde vi, men då vi gick bort till där politibetjent Dietersen satt och spurte efter vilken dato han hade varit hos oss, ropte han på dig, Asbjørn. Du hade gömt dig på ett kontor i närheten. Du kom ut och sa det var tisdag. Stackars Frode, han hade nog inte förlovat dig att säga sannheten. Du sa att du hade tagit ett bilde som bevis över detta. Flott, sa min man. Kan jag få se detta beviset? Då blev du rasande och sa kom du ut. Du är inte välkommen här. Du regelrätt kastade oss ut. Och det var politiet Dietrichsen vittne till. Varför gör du detta mot mig, Asbjørn? Men det är ju helt inlysande. Du har nog att skjula. Torsdag den 18 augusti klockan 21 fick min man besök av tre politibetjenter som skulle förkynna något för mig. Är detta i henhold till domstolsloven, paragraf 167? En gick sågar i skuddsikra väst. Jag var inte hemma den kvällen. Så da min man så at dokumentet ikke var stemplet med rett kopi, sa at han ikke kunne ta imot forkynnelsen. Det var ikke i henhold til loven, gjenført domstolsloven, paragraf 162. De returnerte og sa at de kom igjen en annen dag. Kan tenke du for å være forbannet når de tre kom tilbake med uforrette sak. Mandag den 22. august, cirka klokka 11, kom politiet to politibetjenter i politibil opp til meg med dokumentet. Jeg ba dem lese det opp for meg. I henhold til domstolsloven paragraf 174. Men da sa den ene betjenten at opplesene er bare for de som ikke kan lese. Det er helt tydelig at ikke den politibetjenten kan lese lover. Så ringte de til lagmannsretten hvor de fikk beskjed at de ikke trengte å lese opp forkynnelsen. Noe som står i loven at de er pliktig til å gjøre dersom det blir krevet. Gjenfør domstolsloven, paragraf 174. Her stod det at jeg hadde tapt saken og måtte betale motparten 860 000 kroner i saksomkostninger både for tingretten og lagmannsretten, selv om jeg ikke blir dømt til å betale saksomkosten i tingretten. Alt dette fordi du, Asbjørn Skåland, har løyet og plantet falske bevis. Den mailet så til deg og ba den sende meg et bilde over beviset du tok på min dør. Hvorfor har du bevisst fjernet både dato og klokkeslett på billedfilen som skal være tatt med et tjenestekamera? Det er en tom konvolutt som sikkert inneholder et bilde av deg siden det ikke er noen dokumentasjon over innholdet i konvolutten. Og hvem som har fjernet den vet ikke jeg. Det kan være politiet for alt jeg vet. Er det blitt slik i Norge at politiet bare kan henge en konvolutt på døra hos oss og si at nå har de forkynt innholdet, uten å dokumentere innholdet, og dermed skal dette være godtatt av domstolen? Da er det jo mange av Norges borgere forsvarsløse og for uærlige politifolk som deg. Men heldigvis har jeg et annet bilde som er tatt på samme plass, 3 uker tidligere, klokka 10.15 på formiddagen. Og her faller skyggen helt annerledes enn på bildet jeg ga deg. Den faller rett på huset. Så det bildet du sendte meg er garantert tatt veldig tidlig på morgenen, siden solen kommer inn på høyre side på huset denne årstiden. Jeg vil påstå at det er tidlig fredagsmorgen, den 24. juni. Noe du enkelt kan motbevise med å gi meg den originale billedfilm alle data. Den viser nok både dato og tidspunkt og hvilken kameratype du har tatt med. Så sendte du meg et brev hvor det sto at Norsk Politi Butikkdrift AS tar pant i huset vårt på over 850 000 kroner uten å varsle oss, selv om begjæringen var feil. Du fikk sikkert en god følelse når du hadde gjort dette mot meg.
Hvorfor har du gjort dette? Jeg har vært en lovlig borger, så det er jævlig å bli utsatt for noe som dette. Men jeg vil påstå at du får press fra der uken og din. Han prøver helt bevisst å stanse saken, slik den ikke kommer opp. Har han noe å skjule eller noe å vinne? Men dette er bare min påstand. Kanskje det er bare like å ødelegge mennesker. Jeg håper inderlig, Asbjørn, og jeg er det eneste du har løy til å lage falske beviser for. Men det er nok bare en ønsketenkning fra en liten kassadame på Rime Drangøy, som ble verneombud og varslet om kritikkverdig forhold, som skal tas med alle midler. Rettssikkerheten er det bare i ordet. Varsleren skal ødelegges, gjenfør Bergen. Vennlig hilsen, Alice Glendrangen Nilsen. Her har dere bildet som jeg fikk fra politiet. Uten dato, klokkeslett og ingen dokumentasjon hva konvolutten inneholder. Legg merke til skyggen på lampa. Dette bildet tok 5. juni kl. 10.15. Legg merke til skyggen her.